Yeah. Running. Okay. 2, 3. Okay. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, and 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, and 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, and 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. And 2, 3, 4, 6, 7, 8. Well, it shines. Okay. All right. 6, 7, 8. 2, 3, 4, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. I'm sorry. It's yes. Okay. It's ladies' timing. It's ladies' timing. All right. Yeah. Ladies' timing. 6, 7, 8. Jeg kan se til hvem som er der.
Du kan ikke bare ta det utenfor, da. Det er ikke verre. Det er folk med folk der. Nei, det gjør det ikke noe. Gleder deg. Gleder deg. Bedre lys, da. Ja? Ja, det er litt for mørkt, ikke? Hva da? Midt på fortauet. Midt på fortauet i gata, eller sånn. Hæ? Er ikke fint på fortauet her, da? Se. Det er ødelige skoene mine i asfalten. Oh, ok, men da tar vi det her. Jeg kan ta den på... Du kan ta det her på den underlaget her. Nei, det blir... Det er sånn. Ok. Det sliter litt, men ja, han har klart det. Åh! Det, du har ikke det. Ok, ja, det er fint. Hei. Før jeg snakke, da? Ja, det var bra, eller? Jeg var på merengue og bachata. Nei, men da fikk dere glipp av hvis det var. Ja, du skulle ta den der avanserte gusje, det var den som var... Den var det veldig bra, men det var for avansert. Nei, det var just ture vi har her. Ja, men det var kjempegodt på bachata faktisk, det var kjempegodt. Skal dere filmes? Jeg skal bare ta et par turer som leppene nå. Bare sånn at vi har det på... Ja, det er ikke dumt! På video. Oi, nå skal dere... For det er sånn at vi lenger, ikke sant? For eksempel, det er kanskje 10-15 turer på et sånt... på en sånn høy, og så... Du, jeg tror ikke jeg klarer å danse med de tunge skoene her ute, altså. Unnskyld. Jeg skal gjøre det sakte. Jeg skal ikke gjøre det sånn. Det er bare for å markere turen. Du trenger ikke å ta det tempo engang, bare sånn sakte. For å, ja. See what I mean. Vi må dessverre stå over, fordi jeg gidder ikke å gjøre det. Det går så flott. Er det jeg ser på? Nei, men du, herregud da. Det er liksom... Jeg gjorde det for deg i sted, men det var inne, ikke sant? Ja, men det er stort sett. Her er det... Nei, det er ikke det. Hvor mange skjører her, da? Kom bak bilene her. Jeg hadde aldri brunnet om, ja. Ikke gå ut med bilen. Jo, vi får ta et scene, ikke sant? Men kan vi klette det? Du, nei, det er ikke det. Pyset. Der, han, Toronto, han gjør det. Toronto, du husker det vi gikk gjennom, da gjør du det? Ja, for ta den med henne, jeg tar ikke her. Ok, kan du ta den med henne, så skal jeg ta den på video. Dere er så modige, da. Ja, han, han synes det er så fløyt. Jeg skal få trene først. Først tar du den der hvor du liksom slapp hånda ned bak ryggen, ikke sant, som jeg mener? Nei. Den der der? Ja, den, ja, jeg stemmer. Ja. Bare trene på den først. Jeg mener det her, det var 2 knurrer rundt, jeg var 3. Ja. Det er sånn, det er jo sånn. Nei, jeg skulle ikke ta hånd. Ja, du bytte deg, men. Sånn, og så er det sånn. Ja, riktig. Og lenger ut sånn. Ja. Og du kan gjøre det i sakte tempo. For bare sånn, så at du slipper å stresse, altså. Så da blir det... Mer enn fort nok. Ja, det var for fort nesten, altså. Så da vet du at du har god tid. Ok, get started! Jo da, vi tar litt feil også, da. Kom igjen da. Ok, har den, og så kan du øve på den andre. Jeg springer seg i her da, Isabella. Kan godt ta den veldig sakte, veldig sakte. Akkurat som om dere er læreren bort, ikke sant?
Kjørt, går det bra? En til. Ja. Ja, det er riktig. Ja, nå begynner det å blåse, Søren. Vent, jeg må prøve så jeg ikke får sånn vind i kameraet. Ja, det blir sånn støy, ikke? Vi ser. Ok, litt. Nå går det. Ja, klar. Ta den en gang til. Ja, klar. Ja. Vi må ha to ganger.